aldrig går. Då har jag cykelkällor genom det enkla räckebäst. Cykelvärper utan dörren. Jag är så trevlig för jag satt liksom sån kanske ett kvarter och väntade på att jag skulle dra. Och så kom jag på att jag måste packa cykeln och måste ju ha egentligen en del ting jag måste göra. Så det är ju nydligt. Så nu måste jag egentligen löpa till bussen. Klockan 07:45 eller något. Så det är ju helt nydligt. Det bare regner litt i rand i natt. Herregud, det er ganske sykt da. Nå er det faktisk å bli. Og i dag tenkte jeg at jeg skulle tenke på bilproduksjon. Fordi nå har jeg gått der i sånne 3 uker nå. Herregud, det er blå mandag. Jeg er så sliten til å ta opp til meg. Men jeg har gått der sånne 3 uker nå. Jeg vet å begynne på 4 uke nå, og ville bare liksom ta med dere på en dag med medieproduksjon, så da skal jeg gjøre det i dag. Det var en full dag med i dag, så ja, jeg håper det. Dette der, for dette blir den. Nå har vi først opp weekstarter, så har vi bilder, så har vi bilder, kommunikasjon, så har vi lyder. Nå sitter vi her for å prøve å utvikle en idé til videomaleri. Yay, herregud. Så nå skal vi prøve å komme på ideen, skal vi skrive ned det her. Yay. Så står du sånn her og filmer. Ja. Og så kan jeg stå sånn her og tømme ting oppi. Ja, så kan vi, ja. Til deg? Ja. Ja? Ja. Sounds like a good idea. Nå skal vi på butikken. Vi har sånn et kvarter fri minutt. Så vi skal bare chatte på butikken. Det er det som skjer nå egentlig. Kanskje jeg skal... Der ja! Jeg er litt med på den. Heller litt mot det her. Eventuelt den. Yay! We love me some smoothie. Nå er det sånn 10 minutter til timen vår starter. Vi får kjøpt en deilig sunn smoothie. Hvorfor blir vi så hvite? Fordi jeg er vilde. Men nå skal vi i hvert fall ha bildet veldig snart. Jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre i den timen, men sikkert. Sikkert noe innenfor bildet. Ha det! Hei, velkommen tilbake til en spesiell video på vår kanal. Vår kanal! På Heine og Helene. Heine og Helene, kommer du på! Hei, du gjør det da! Hva da? Hvordan gjør du det? Du gjør sånn. Og så står du sånn der, så legger du den opp da. Der er det galt! Hei, Felix Kilo Mønne. Nå står vi bildet. Hva er dette til? Men er det til YouTube-kanalen din? Hva er dette til? Jeg havner på hampen! Anna! Anna! Hvorfor jeg klarte det? Kitty girl. Nå har vi bildet. Og vi skal lage sånn prosjekt. Åja. Yay. Åja. Så har dere to bilder og vi to videoer. Video. Dere videoer. Ja. Ja, ok. Vi må i bildet. Bare snakke på Heine som kom opp en gang. Yay. Ja. Lort, ja, of course. Selvfølgelig kommer det opp med en gang. Så nå starter vi liksom med blanke ark, og så har vi litt sånn idémyldring. Så nå skal vi da finne ut hva vi skal gjøre med dette prosjektet her. Men vi gjør hvertfall veldig masse sånne prosjekter her på medieproduksjon. Den digitale størrefortellingen fikk vi. Ja, men vi har masse sånne prosjekter på medieproduksjon. Du har en idé. Du har en idé. Jeg har en idé. Ja. Ok, hei. Nei, vent, ideen min da. Nå har vi kommet opp med en sånn spenningsidé og en romantisk film. Yay! Og dere, hva er det dere egentlig skal gjøre? Vi skal lage to filmkanaler. Her video som stiller... Ja. Og så skal vi også ha 6 stilbilder per film. Som bare er sånne bilder som liksom på en måte viser handlingen da. Ja. Men i bildene sender for realistisk. Yay! Så nå skal vi presentere det for den hele klassen, så det er nydelig. Mina, synes du det er for mye? På skolen. Nå har vi lunsj. Therese spiser litt sånn tacosalat.
Åh, en deilig idé. Jeg skal nå ned i sekken min, hente deilig brødskive. Skal vi se en. Jeg skal ned i kantinen. Skal du det, da blir jeg med på det. Selv om det er litt brødskive. Da blir det litt mer brødskive, eventuelt. Så nå skal vi gå til kantina. Jeg må ha noe å drikke også. Det er godt. Jeg glemte bankkort middag fordi at jeg var så sent ute. Du glemmer deg hele tiden. Så, me every day. Så da fikk det, ble det ikke noe i kantina for meg, for jeg glemte bankkortet mitt. Så da, og vipsen til Maja fikk ikke, så love you the most. Nei, sær. Du tar tydeligvis vips i kantina, så skal jeg opp og hente mobilen min. Og så kan vi vipse det. Yay. Jeg skal sikkert bare ha sånn en sjokolademelk eller noe, men alt for en liten sjokolademelk. Da går vi og venter mobilen min. Yeah. Nei, sær. Oh my god, jeg hater sånne her trapper. Der. Vi har vært i kantina, kjøpt pølse på testappe. Hadde med det her, og kjøpte en sånn iste guava. Kantinehold. Jeg kjøpte en iste guava, jeg også. Ja. Så kjøpte jeg et horn, og så kjøpte jeg. Gitt! Krigger da. Faen. Hva er det? Ja, nei. Vi bruker å... Hei! Hva gjør vi nå? Nå har vi spisefri, holdt jeg på å si. What's up, people? I'm here and we are vlogging. Kom, vi skal vite skolen. Så! Ok, her er vi i gangen, ikke sant? Her er toalettet. Her går hun på du. Det er en slemme jente. Her har vi noen koselige mennesker. Se på det her da. Se på de brosa. Åh, ja da. Halla. Her lå til YouTube, ikke sant? Her er bros, ass. Det her er kunst og håndverk med. Nei, det er kunst og håndverk. Nei, det er DH. Ja, det er DH. De liker oss ikke, så vi liker dem. De gjør det det. De gjør det det. De elsker oss. Det er vlog. Nei, hallo. La meg holde. Åh, den var tung. Den var ikke tung. Hallo. Så, her er DH. Det er Koda. Hei, Sebastian. Hallo, er det stemning her, eller? Yeah. Ok, vi må gå til en klasse hvor de faktisk bryr seg om oss. Ja, velkommen til vlog. Se, er det efter noen sier hei da? Hei, hei. Ja, si hei å, da, si hei å, da, si hei å, da, si hei å, bale, det gjør vondt. Kom nå! Ja, vi går veldig bakke, folkens. Så bra, oi, det var litt kul vinkel. Vi er smarte da, for å gå veldig bakke. Nei, vi er ikke smarte. Nei, vi er det dummeste i klassen. La oss gå ned. Nei, ikke gå ned. Jo! Det er jo klant. La meg holde. Det er ingen som bryr seg om oss. Nei, da. Vil du ned der? Vi går. Hva tror du de går til å tenke om oss? Ja, men jeg har venner der nede. Ok, greit. Ok, vi må finne noen vi faktisk kjenner. Hun er altså. Se her, her er vloggen vår. Der, ja. Takk, takk. Der er vloggen vår. Der er kongen, der er selveste heimen. Det her er, det var kleint. Hei alle sammen, velkommen til en ny video med... Går det å zoome? Dette er Heine sin vlogg nummer 5. Eller noe? Vi er i klassen med hun her. Hei, hei! Jeg var jenta som hamna på sykehuset. Ja, ja, ja. Jeg vet ikke hva youtuberer gjør. Nei, ikke. Hva kaller du folka dine, liksom? Aksel.mas. Heine, Heinegang. Heinegang. Nei, hva skal jeg kalle dem? Ja. Ja. Ok, kall de Heinegang. Heinegang, hva skjer? God morgen, vi er på skolen på Elvåken medieproduksjon. Vi skal drive med sånn produksjongreier. Veldig spennende. Jeg er her med selveste Aksel Rune, husker du ikke etter noen hans? Og her er August Eikseth, legenden. Og jeg husker ikke hva han heter da. Hvem er det igjen? Hvem er det igjen? Hva heter du? Jeg heter Felix. Dom Felix. Hårmodellen Dom Sove. Peace. Ja. Felix. Heine. Ja, mam. Spontan iste guava. Heine Berntsen. Åja. Nå skal vi tegne. Nei, hva skal vi? Jo! Ja, nå skal vi, nå skal Aksel være modell. Nå skal vi tegne hans. Så det er liksom, vi gjør veldig mye sånne veldig sånn chille ting her. Jeg ser som en bowlingkule. Neida. Det må du gjøre. Hallo, du gjør ikke det? Jeg gjør det. Det er noe fisk, da. Hei!
Hvem tar tiden? Kan jeg vise min? Min ble ikke så ille. Din ble dritbra. Herregud. Hæ, hva da? Nå, vi skal ta en egen til. Jeg har ikke plass til hodet ditt, jeg. Hodet ble litt ovalt, jeg har ikke plass til hodet hans. Beklager. Nei, Gud, det var jo helt jævlig. Herregud. Du skal bare ta en ansiktet. Å, ja. Faen. Ok, bare ansiktet. Jeg klarer ikke det her, jeg. Jeg klarer ikke å ikke se. Åh, altså, hva er det jeg driver med nå? Nå vi ferdig å tegne, nå skal vi ha lydløp-prosjekt. Lydløp-prosjekt, men ja. Vi har et prosjekt løpende som gjør at vi har produksjonstid i dag. Ja. Da kan vi produsere hvor vi vil. Åja, ser. Kødder du? Men jeg lurer på om vi må møte professor. Ja, ja, men ok, jeg må igjen for å gjøre det. Åh, så sykt digg. Tror du ikke vi kan dra hjem nå? For jeg tror vi kan produsere hvor vi vil. Man kan dra hjem nå. Det er livet på medieproduksjon, altså. Det er sånn vi gjør ofte på medieproduksjon. Du kan bare være som hvor som helst. Ikke sånn, ja. Hei, bros! Hei, ses. Er dere fornøyde med medieproduksjon? Ja, yes, bro. Så bra. Ja, dere må like og abonner. Ja, og kongine. Hei! Åh, ikke legge det på YouTube. Nei, men også kan vi dra hjem, eller vi skal dra, vi kan dra og produsere, liksom, steder vi vil, liksom. Jeg skal gå og pante flasken min. Så da kan vi liksom disponere tiden vår, ja, ha det. Så da kan vi liksom disponere tiden vår litt selv. Unnskyld meg, altså. Hva da? Ja, så da skal jeg hjem og gjøre ferdig hjemme. Så nå går vi til bussen. Det har vært en bra mediedag. Egentlig full mediedag. Ja. Så nå skal jeg hjem, så skal jeg jobbe litt på det prosjektet hjemme. Få ferdig det. Det er sånn det er. Hva skal du? Jeg skal hjem og se om bakgrunnen ligger hjemme. Vi er antrekkene. Ja. Så nå skal vi bare ta bussen egentlig. Hit. Jeg har kommet hjem, jeg har vel egentlig vært hjemme en time nå, men jeg bare glemte å fortsette den vloggen her. Men jeg tenker at vi egentlig bare kan avslutte den vloggen her nå, fordi det her var jo en dag på medieproduksjon, og medieproduksjon er jo ferdig nå, jeg er ferdig på skolen for dagen. Men resten av dagen nå så skal jeg bare gjøre ferdig det prosjektet som jeg nettopp snakket om før jeg kom hjem, som jeg har skrevet ganske mye på. Allerede, det er det der maniske greiene her. Det er nok bare liksom det her jeg kommer til å bruke. Fordi jeg har hatt litt flere ideer og sånn. Så må jeg velge en av de ideene, ikke sant? Så jeg velger nok den siste ideen her, ja. Ja, så jeg skal egentlig bare det, og skal jeg på et møte etterpå, faktisk. Et ganske spennende møte. Angående et potensielt samarbeid, faktisk. Så, ja. Det er egentlig det jeg skal liksom ha den dagen her. Klokka er 14.56, så det bør vel gå fint. Jeg burde jo trene nå, ikke trene på 3 uker, men altså, jeg har ikke fått medlemskap i Oslo enda, rett og slett, så da dritter vi loddrett i det. Håper at dere likte videoen, og at det var en litt sånn spennende video, at dere kan på en måte få et innblikk i hva medieproduksjonen er. Kanskje noen av dere har lyst til å søke medieproduksjonen til neste år. Jeg er hvertfall veldig, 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 veldig fornøyd. Har du ikke abonnert på kanalen min, så er det bare å gjøre det med en gang. Ha det, egentlig. Ha det. Thank you.